Hallo, hallo, beklager jeg spør meg her. Nå er det lenge siden jeg har snakket i mine videoer. Jeg spiller Neos, ikke Hellbrain. Ja, og jeg er den eneste teammaten igjen. Men tilbake til hålet mitt. Der er blå. Åh, shit, hvor er det den der? Åh, nei. Er det meg? Jeg har tatt så fatt. Jeg
Ja, det var nesten.